Hei, mitt navn er Sigurd Simsen Larsen. Jeg er linjelærer på fotballinja futsal her på idrettsskolen Numedal Folkehøgskole. Her på idrettsskolen så har vi en del anlegg som er bra for fotballinja. Vi har blant annet to gressbaner. Vi har en kunstgressbinge. Vi har en idrettshall, så vi trener futsal inne. Vi har også en tilgang til en kunstgressbane 20 minutter unna. I tillegg til det så har vi en svømmehall. Vi har et spinningrom. Vi har et styrkerom som vi bruker når vi har for eksempel ressurstrening. I tillegg til dette her så har vi også i løpet av året 3 turer ut av landet. Vi har 2 turer med treningsleir med fotballinja, som er på 1 uke hver gang. I tillegg så har vi en sånn generell treningsleir med hele skolen til klubb La Santa. Fantastisk anlegg på alle de 3 treningssenterene. Oh,